I dag skal jeg spille inn en musikkvideo på Sony, en artist som heter Sjur. Me in the Middle heter sangen. Og det blir veldig gøy. Jeg tror det blir veldig lærerikt for oss to. Vi kommer til å være her i 8-9 timer for å spille inn en 3-minutters sang. Så det er litt mer sånn perfeksjonsgreier enn det vi pleier å ha på våre videoer. Men jeg tror det blir veldig gøy. Så her kan du bare sitte, chille og se intens ut. Så skal vi teste skuespillerskillsene mine. Veldig gøy. I garderoben så skal jeg ta på masse magnesium. For det er det vi pleier å gjøre. Ikke rett før man går opp i apparatet? Nei, det er en halvtime før det skal apparatet, så vi begynner å krydre. Ja. Du skal egentlig bare fristående, eller? Jeg skal friste litt ringer og sånt da. Bare kjappe klipp av at det som varmer opp, men så bygger det seg opp til at jeg skal gjøre dobbel minikelle i fristående. Som er en sånn dobbel flikkflakk og så en dobbel salto. Og så skal jeg bomme litt på den, og så skal jeg klare den til slutt. Så blir Nike-reklame der. Artisten er Sjur, og Me in the Middle heter sangen. Kommer jeg til å stå her og si liksom, se opp, se ned, se rett fram, se til siden. Og så ser du ned på hendene dine. Og så nå kan du dra fram den krittboksen din. Se ut i korridoren. Klø deg litt i bakhodet og liksom kna litt i musklene. Bruk den andre hånda da. Action. Hvor lang tid tror du det er av videoen? Hvor lang tid kommer det garderobeklippet til å... Alt ut ifra hvor bra du gjorde det. 15 til 20 sekunder. Ja, ok. Toppen. Ja. Kanskje bare 10 egentlig. Ja. Vi får se. Vi har brukt en halvtime på dette. I say hello to all my demons. Goodbye to all the non-believers. They'll be picking up the pieces and living in the shadows. Altså, de har solgt av hallen fra de har vært her siden klokka 9. Vi kom 11. Og så skal de være her til 6-7, tror jeg. Og det som er litt trist, er at jeg har eksamen i morgen. Nei, det er ikke hver dag du skal spille musikkvideo. Nei, for jeg har jo også spilt inn en reklame for film før. Den der for Proburger. Proburger, for deg som vil bli ordentlig fast i vesken. Og der også, bare... Det er et stort reklamebyrå. De bruker, jeg aner ikke hvor mye penger de bruker på det, men jeg var den eneste som var foran kamera. Bak kamera så var det kanskje 30 stykker. Altså, det var så mange mennesker. 2 som drev og løftet meg opp og ned. For det er jo fake, hvis du ikke forstår det. Hæ? Hæ? Er det fake? Altså, hver gang vi filmet, så tok jeg en bit av burgeren. Jeg tror jeg tok, altså, og så var det sånn i starten, så spiste jeg da, for det var sånn, jeg bare tygget og svelget det. Mens etter hvert så spyttet jeg ut en bøtte. Jeg fylte den bøtta halvveis opp med en bit av en burger. Så vi filmet det kanskje 40 ganger. Og tro meg, de sier det som, de fortalte etterpå da, at som regel i starten så pleier vi ikke å filme en gang, fordi du er litt sånn, hvordan spiser jeg burger, ikke sant? Fordi jeg overtenker det. Mens på gang nummer 50 eller 40, så er du drittlei av å gjøre det der, og da gjør du mer sånn, mer avslappet da. Så det er sånn triks de bruker, fortalte de. De prøvde først en sånn, jeg har faktisk en video nå, men vi filmet det i bøyle, og gjør en saks til håndståndet, og så står jeg på en hånd, og så spiser jeg burgeren. Så det var det sånn, første halve dagen var den. Jeg gjorde kanskje 40 klipp der, spiste lunsj, og så gikk jeg dit ringer da. Og jeg fikk så, fordi jeg var i en sånn sele, jeg fikk så sår, jeg har bildet av det. Jeg fikk så sår rundt hofta. Og så bygger det seg da opp at du tar tilfart herfra. Og så, shit, snart refreng. Han løper, han vil klikke, han tviler. Får ikke til. Ja. Og så fyller vi at du tar det igjen og slår deg. Og så når du kommer til det klikket her,
Da tar du den der koden. Gå bortover her, liksom. Klan, skjerpings. Ja. Dette skal jeg klare veldig bra. Og så sprinter du, sinnssykt triks. Bang! Treffer og lander den helt perfekt. Yes, er the shit. Dette klippes jo selvfølgelig med det vi har filmet i Bergen, oppe i fjellet. Ja. Holdt på i 4 timer. Vi har filmet introen. Down the well when I was wishing I paid for every bad decision. Cause nobody ever listened. Now I become the maestro. I better roam free, better live my dreams. Go big, higher than I've ever been. When the light goes, when the light goes, and the whole world's gonna know my name. And there's pain, pleasure in every game. When the light goes, and when the light goes, it's me in the middle. Skuespiller next. Jeg skal sjekke treningsdagboka mi også. Som du har skrevet. Ja. Tenkte du burde... Bra jobba. Oi, takk. Koster deg så jævlig lite. Men den jeg skal gjøre her koster meg litt, så jeg håper ikke jeg må gjøre 100 av dem. Jeg tror jeg seriøst har 5 forsøk i meg, liksom. For kroppen ryker. Ja. Go! I always hit the ground running before I knew what I was winning. And my skies keep bleeding. The rockets in the cradle. When every prize is for the taking, I go for both, the rules are breaking. If there's a game I'm playing, my cards are on the table. I better roam free, better live my dreams. Go big, higher than I've ever been. When the light goes, when the light goes, and the whole world's gonna know my name. And there's pain, pleasure in every game. When the light goes, and when the light goes, it's me in the middle. Klapping, fy faen, yes. Beveg deg rundt. I say hello to all my demons. Goodbye to all the non-believers. I'm a pathological Ta bakover i glede. liar. No web of spiders. And the angel on my shoulder is tired. Free, better live my dreams. Go big, higher than I've ever been. When the light goes, when the light goes, and the whole world's gonna know my name. And there's pain, pleasure in every game. When the light goes,
Yes, that's a wrap! Dritbra jobba. Og jeg lå der på og måtte le, liksom. Det er noe av det kleineste jeg måtte gjøre. Ja, det tror jeg på. Nei, mer den feiringa. Det var så sånn rart. Det er derfor jeg er glad for at jeg er bak kamera. Ja, fordi det å sitte og skrive dagbok, det er én ting, liksom. Det er Ikke sant? Men når du skal begynne liksom, du skal feire på din måte, så er det sånn OK, da gjør vi det. Syns du var flink, ja. Ja, det var gøy. Bra jobba. Og jeg håper dere hjemme syns det var interessant å se litt behind the scenes. Det tar jo mye lengre tid enn man tror. Ja, det gjør det. 3 minutter er lik 10 timer. Må ikke glemme de 10 timene som ble filma i Bergen allerede. Og planlegging. Og planlegging og henting og booking og skaffing og mekking. Ting tar tid. Men det er godt å få litt turn ut i musikkverdenen. Ja, Trenger vi. enig.